Ja, så gikk jeg da mot Nese. Dette Nese, nu kommet om slettator. Og nu det bara få en bil som man kan køyre heimater. Man får ikke gang heimater. Nei. Ikke inn i det vatten og sier om ganger ikke, jo. Ja. Ja, iver her. Tvassar med alt vatten. Ja. Og vi så høyre vi så tettene. Tettene, ja. Eller tennene som de Ja, det nøykommen. Ja, det færre ur malen alt, altså. Tyverre. Og ikke sida mer. Gøtan gåa genka og ta det kommer ur gjønne. Ja, så nok så gå, altså. Et sted der lobber borster, men det klarer man nok. Og vi nyan, han helt ikke helt gåver alltid. Ja, Det lukka som gøtan hon kvar. Fremma folk finner han ikke. Nei. En bøtan John hei hjalt på det. Ja, og folk vidar nok ikke hver skulle fra nyan nå. Nei. Det er alltid ikke. Det må være akkur leibeining, altså. Nå fer så om den er Luttlemar. Luttlemar. Ja. Han er Luttlemar. Han er Luttlemar, ja. Han er eisen kjentur i søvnen fra sjårennan. Og Rovatrendet sett vi her. Og Ostjåk sett vi her. Det er en jægvun i skriene. Ja, det er han. Her släpps eisen upp och ner. Her er... Og her man nok folk i fylkje, så det var nesten ferjanda vi. Ja, så alle får noen visser vi ikke. Ja, jeg riskerer nekka. Men det er turen etter Kvalbjørgøtene, det er en fralige tur. Ja, det er alltid. Jeg vil ankan kjettra av, det vet jeg. Du gikk ikke nekker ofte? Ja. For at jeg var halt, jeg hadde gjort 4-5 år først før jeg var. Mamma må være her sjåvand. Men om noen er hoa færda turen kvar, så tar man bedre turen, henda veien eller oppatfører eller utfører. Det som man tykte, det er alltid. Det er man kjør store måneder av. Det er tyngre å komme ned i en karrajobb enn mannajobb. Det er det. Og det er flott utsynne bæge over Kvalpa, Kvalpa bygd og eisen i Trønsjøksfjør, hvis man vet han veien. Det er det eisen, det er tås det alltid dette sovjetskipene her. Ja. Du er posterier, jeg hadde kvar inn her. Er det ikke en bil, ja? Ja. Og mye vi tar altene spela og tog alt samt vaksande neshandel, så får jeg takka deg for turen. Ja. Sjálv takk du, sjálv takk. Turen etter Kvalbjørgøtene er lattor. Kanska er sinter tingre kosen vil sett av nesen. Sendingen vil sendt attor månedegn klokkan 11. Turen etter Kvalbjørgøtene sem av Jans ende vil eisen løgt av kvf.fo. Nøyt leit i året, frytøy og naturen. Her er styrt i land,